Hei, Maj-Britt Elvebakk. Takk for utfordringen. Jeg er nå heldigvis på Sørafjordsøya, som antageligvis er litt varmere enn inne på Bjerka hos oss. Jeg står rett under Breitind, der vi har vært på fjelltur i lag. Jeg ønsker å utfordre hun Charlotte Kiso, og som er den tøffeste isbaderen jeg kjenner. Og så kommer det tre tøffe jenter som vi utfordrer, og det er Silje Bjørnbakk, søster. Hun heter Vare, som liker kaldt vann akkurat like lite som jeg, vet jeg. Og så hun Anne-Lise Lern Masterbeck. Hei. Hva er det ut av det? Han! Å, Gud, det var feil! Fy faen, så gikk til så jeg! Fy faen, Maj-Britt! Jeg skal ta deg en vakker dag!